Halla folkens, navnet er Tommy Boy, og velkommen tilbake til Pokémon Mystery Dungeon Red Rescue Team. I denne delen skal vi prøve å redde Shiftry og slå Zapdos. Dette kommer til å bli vanskelig. Nå har jeg i hvert fall stacket opp med items og sånt nå, som forhåpentligvis skal hjelpe oss på reisen. Pluss at vi har tatt med vår Arne, altså en Aaron, ja. Og så har vi fått tak i et par nye Pokémon siden siste gang også. Vi er nå i Silver Rank, 570 points. Pluss at vi har, skal vi si, Martin var vel en, ja, stemmer, det var Magnemite, den har vi fra før, den hadde vi i hvert fall i forrige del, tror jeg. Også Rocky, altså Elekid. Skal vi se hvilke andre typer er det vi har der. Sly er i hvert fall ny, og det var da altså en fucking Scyther, som er jæklig tøff. Skal vi se hvilken andre har jeg fått tak i her, som ikke dere har sett, kanskje. Lars, hva var han igjen? Har han en Ledyba, stemmer. Og jeg har kjøpt ganske mye nye steder siden sist. Tyler var den der Tyrogue-greien, eller hva søren heter. Så jeg har kjøpt ganske mye nye steder, tatt ganske mye oppdrag og sånt nå, levelet litt opp. Fått Salador i level 15, Franklin i level 16, og Arne er i level 15 av nå. Så ja, jeg tror vi bare skal prøve. Vi ser om vi får det til. Det er ganske lang den dungeon her, og så pluss at vi skal slåss mot Zapdos på slutten der, så forhåpentligvis klarer vi det. This must be the foot of... I wonder if Alakazam's team is already on the way. What's Zapdos? Huh? It sounds really tough. Brr, I'm shaking. But I can't be spooked by this. Our mission is to rescue Shiftry. Salador, let's give it our best. Yeah! Oh. De blir bare mer og mer vanskelig, de dungeon-greiene her nå, ass. Nei, så bommer jeg da. Brukte du bubble på den Pokémon her, du fikk drept den da. Fuck you. Tåler ganske mye de folk her nå, ass. Så jeg kommer nok til bare, hvis jeg kan finne de neste etasje kjapt liksom, så gjør jeg det, ass. Kommer det en Pokémon på siden her? Og Electric, holy shit. Det kommer til å bli et problem for... Åja, nei. Skulle jeg si det kommer til å bli et problem for Squirtle? Kommer den, ja, ok. Ja, kjør på. Hvis jeg prøver å kaste en sånn Gravel Rock da, så skal vi prøve oss på... Metal Claw, som er et nytt angrep. Jeg vet ikke om dere har sett at jeg har hatt det tidligere. Det gikk så veldig mye damage. Jeg vet det, nice. Da levelet Arne opp. Level 16, han har da Headbutt, Mudslap. Fikk det andre angrep var den hadde. Han har ganske mye bra angrep, skjønner du? Skal vi se. Han har så mye som... Nei, jeg skal ikke gå på Summary. Dammit. Mudslap, Headbutt og Metal Claw, ja, og Tackle. Så han har egentlig ganske bra angrep. Ok, nei, ikke her. Det begynner å bli jæklig vanskelig det spillet nå, ass. Jeg skal fade meg si, ass. Forhåpentligvis klarer vi å ta den dungeon her. Ah, så var det ikke her heller da, what the fuck. Så vi må på den andre siden, ass. Så går vi denne veien. Og så går vi ned her. Her kommer du, ja. Oi, shit. Focus energy. Ah, du kødder. No! Da har vi strappa. Åh, vet du hva? Kan vi være med? Ok. Nidoking hadde vært ganske tøft da. Skal vi kalle han her, da. Nidoking. Det kommer til å bli Nidoking i hvert fall. Jeg er så dårlig på å komme på navn, ass. Prøv å finne på et eller annet på M. Neil? Nei, det blir kjedelig. Koba er et ganske tøft navn, da. Vi tar... Skal vi ta Koba eller Koda? Nei, vi tar Koba. Kanskje ikke med alle store bokstaver, da. Koba. Det er et ganske tøft navn. Jeg tror det er en eller annen karakter i, hva heter det, den filmen da, Warrior.
Der er det en den karakteren som Kurt Angle spiller. Han heter Tofoba. Prøv oss på en Ember her, jeg tror, så vi blir kvitt den her kjappest mulig. Om vi kunne bli poisonet igjen, så hadde det vært kjekt. Det ble vi ikke, vet du. Nice. Og der var trappa der, ja. The stairs is over here. Kommer den Cacnea til, men den gidder vi ikke vi å bruke tid på. Vi har fire folk i teamet vårt her. Da er det da litt... Vi må bare være forsiktig, så ingen blir angripet bakfra her. Det skjer litt for ofte. I hvert fall oppdrag som jeg skal redde folk, så jeg er nødt til å ha meg igjen. Så er det alltid en eller annen som dæver. Oh shit. Ah, se her, ja. Hjelpen der, der, ja. Og han brukte en double kick. Og han har double kick. Nice. Kanskje de klarer det her, da. Ja, nice. Double kick er egentlig veldig bra. Men ja, oppdrag som jeg skal bruke til å redde andre, og så må jeg ha med en. Det, da er det noen ganger jeg feiler. Jeg er sykt irriterende. Pidgeotto, der var. Nice. Jeg prøver liksom å holde det til tre folk i teamet mitt da, når jeg er på oppdrag og sånt. Men selvfølgelig er det greit å få litt ekstra hjelp av Nidorino. Eller er det Nidoran? Nei, det er vel Nidorino, er det ikke det? Oi, klart. Det var ikke meningen. Au. Au. Slutt da. Slutt da. Slutt da! Fuck! Da skal vi se hvis vi stikker opp her. Kaster en gravel rock på den, kanskje. Får jeg angripe inn. Det er, vet du, nice. Helvete, han brukte en fury attack, eller hva faen det var for noe, eller? Helvete. Han tok maks i likseren, ja. Jeg trenger litt hjelp her, ass. Oh, shit. Kan du bevege deg fremover? Det er ikke det jeg bruker en Ember, ja. Jeg har så lite liv, jeg vil egentlig spise en Orenberry her, men... Hvis jeg kan ta vare på noen Orenberries, så gjør jeg det i stedet, ass. Ja, så er det jeg kommer til å fokusere på i den dungeon her, da. Prøve å komme meg til... Nice, han traff. Prøve å komme meg til... til slutten, kjappest mulig. Bom. Det har vært jæklig moro å fullføre til spillet her, ass, men det begynner å bli jævlig vanskelig. Vi er ikke halvveis engang, tror jeg. Men det er en Pidgeotto, kødder du vel? Nice. Ikke bruke opp alle watergun-greiene dine nå, da. Åh, fader, en Electabuzz! Electrobus, mener jeg. Eller er det Electabuzz? Så er det... Oh, helvete. Fuck it, Ember. Åh, oh, fy faen. Den var scary. Jeg tror jeg skal ta meg en Orenberry her, ja. Jeg har et par stykker... Ja, ganske mange av de, så... Tipper vi en av de. Helsikker, nå tror jeg det var en bak de Dorino også, siden jeg så noen der. Shit. Stantler. Prøv meg på Metal Claw, kanskje. Vet du hva mange? Jeg skal bare sjekke hvor mange sånne waterguns og sånt tar du igjen. Ok, ta vare på... Jeg tar og gjør sånn, jeg så ikke han bruker bare de grepa som vi trenger senere. Og du har vel ganske mye av det greiene ditt her, har du ikke da? Ja, det sitter sånn, så får jeg heller bare endre det når vi tar... Skal prøve å slåss mot Zapdos. Han har Peck, Leer, Focus, Energy og Double Kick. Nice. Skal vi si, jeg skulle bruke Metal Claw, ja. Det var 24, da. Nå var det grønn igjen. For så vidt greit, bare ikke bruke opp alt sammen. Nice. Hua! Yeah! With the MLG team, bitch! Det er litt vanskelig å gå på skrå med den kontrolleren her, egentlig. Skal vi se... Bam! Bruk en Ember til, tror jeg. Jeg tror jeg er det, for... Electrobus gjorde ganske mye skade. More monies! Merkelig at ikke jeg har levelet opp til 16 enda. Enda
det en Electrobus som jeg er nødt til å gå forbi. Supert. Nice. Yeah. Der var neste. Faen, jeg er ikke lurt at han blir angripet av den da. Jeg har en max elixir på meg, han ble burnet. Nice. Get that. Vent, er ikke det en sånn max elixir da? Jo, jeg tror jeg har en fra før av. Kan vi fylle opp? Jeg vet ikke hvor mange etasjer det er på det stedet her da. Det burde jeg egentlig ha sjekket igjen. Jeg prøver å gå nedover og gå alarmen her, ja. Saga bitch. Glemmer alltid å skru av den. Jeg vet ikke. Always forget to turn that off. Men jæklig lange korridorer det var her da. What the fuck? Helvete. Ok, vent litt. Oi, shit. Ja, du tar den der. Det går bra. Oi, nei, jeg skulle ikke spole. Jeg er så vant til å gjøre det når ikke jeg tar opp, for da prøver jeg bare å vinne de matchene kjappest mulig. Ja, vet du. Nice. Ok, la oss stikke tilbake. Jeg tror det var en... sted vi kunne gå inn her. Ampharos, holy shit, det er Ampharos her. Det er jæklig bra egentlig. Her sånn. Oh. Ah, fuck. Oh, jævlig. Her kanskje? No. Her da. Faen da, kom igjen da. Where is the fucking stairs? Hva var det her borte, da? Da gikk jeg forbi. Shit. Enda en Electabuzz. Og så ble han paralysert, da. Oh, nice, han kastet den der Petra, eller Cherry Berryen til den. Er det her en Cherry Berry til, eller? Petra Berry. For Petra Berry var ikke... det var til poison hvis de ble poisonet. Tror jeg. Fader, hvor er den jævla trappa, da? Where is the fucking stairs? Da må det være meg inn her, da. Der, ja. Nice. Selvfølgelig det siste rommet jeg sjekker. Jeg er klart å finne det overleit tidlig de andre gangen, da. Da har jeg en del, som jeg sa, Reviver Seeds. Så forhåpentligvis så klarer vi det her. Vi skal vel til Empty Thunder, og så skal vi til noe annet også. Vi skal til en sånn der... Sky... hva var det for noe? For å komme oss til Zapdos. En Petra Berry som ikke vi kan ta. Vår bag er full. Det er masse flere korridorer. Getting hungry. Ja, da tar vi og spiser en... et eple. Ja, bare to epler, faktisk. Det er litt lite. Er det samme som jeg var i stad, eller? Den ligner veldig. Vi skal spørre metal nå. Boom. Da har vi med den der torta. Nice. Yeah, man. Skal vi komme over her? Nei. Hva er det her for noe? Hidden power. Vent litt. La meg gå ned her bare først, så ikke jeg... hvis den hadde vært her, liksom. Den her? Nei. Det var den ikke. Holy shit. Den fucking Manectric, eller hva faen den heter. That is a really strong Pokémon. Og det er en bak her også, ja. Shit. Faktisk klarer Franklin der, han bommer. Åh, shit. Har du ikke Thunder Wave? Jeg tror han brukte Thunder Shock eller noe. Det går bra. Ja, det er det som er kjedelig når du kommer med sult og sånn etter hvert. Det blir irriterende. Growlite. Det var litt vanlig tackles og sånt, gjerne. Jeg brukte en ember på den, da.
Ikke noe nedover her. Ah, kom igjen da. Hvor er det neste rommet? Nei, så bommer jeg da. Sløste jeg bort en ember. Leveler vi opp til level 17. Franklin level opp. Hvorfor har ikke jeg level opp enda? Eller altså Salador da? That is really weird. Warren Berry. Kan noen hjelpe meg med han her, eller? Så jeg slipper å ha ta alene her. Nice. Åh, oh, nei! Ja. Fuck det, da. Brukte vi opp en sånn Reviver Seed. Dette var endelig neste trapp. Vi kommer til et sted hvor vi kan save her, tror jeg. Vet ikke, det var ikke denne etasjen, tydeligvis. Boom. Poison stinger, kan ikke bli poisonet nå. Alle andre leveler opp bortsett fra Salador, for faen. Iron Defense. Kan bytte det med Tackle da, for jeg har jo Tackle som sånn vanlig move. Så hvorfor ikke? Iron Defense. Har heldigvis litt flere epler og sånt da, men jeg vet ikke om de andre begynner å bli sultne etter hvert også, jeg. Der, nice. Vi tar den ut kjappest mulig. Ikke noe her. De dungeonene begynner å bli jævlig svære nå, ass. Masse korridorer og masse rom, og... Du har han her. Du har mødslepp. Liten headbutt også. Du har det her, Arne. Hva er det mye han tåler, da? Iron Defense. Kom igjen, bare bli ferdig med han. Der, ja. Så må jeg klare å ta han her, og hvis ikke så skal jeg ta han. Shit, han brukte poison ting på han, ja. What the fuck? Jækla bruker jeg Iron Defense her, da. Kom igjen, Dan. Der, ja. Nice. Boom. Jeg burde egentlig ha sjekket hvor masse... Og jeg kan ikke bruke Scratch, nei. Det har gått tom, sikkert. Jeg venter litt på å bruke den Max-elixeren. Kan ta oss og sette... det move mitt til Metal Claw, tenker jeg. Bruker vi den Max-elixeren litt senere. Jeg blir egentlig få en annen Pokémon inn her også, ikke bare jeg blir angriper. Bommer jeg, da. Boom. Faen død da. Han har brukt så sykt mye Iron Defense akkurat nå. Ja, død med en tackle nå. Jeg bommer da, selvfølgelig. Der ja, nice. Du, vi bare bommer vi nå. Du. Da kan jeg ta... Nei, jeg kan ikke ta det eplet, ass. Han tok eplet. Jeg begynner å bli så jævlig svære i de dungeons-sakene av oss. I don't like it! Okay, can you fuck off? So we can get through this shite. Bom igjen da, selvfølgelig. Fortsatt level 15. Selvfølgelig et av de siste rommene vi sjekker, så er det der. Åh, nice, vi kom endelig til save-punktet. Yes, I would like to save. Save completed. Alright. Og da skal vi bare gjennom tre etasjer til, tror jeg. Ja. Yes, I would like to go on. Og da, hvis vi dauer, så går vi videre til det stedet der i stedet, da.
stedet for å gå helt tilbake og måtte gå gjennom alle de jævla etasjene igjen. Ok. Det er sikkert ganske svære de her også. Fikk jeg tilbake, ja, nice. Jeg tror vi skal bruke Metal Claw, ja. Critical hit. Boom. Nice, nå er jeg blandet opp til 13. For kan ikke Salvador level opp da? What the fuck? Come on, yeah. Oh, fuck. Electric, fuck off. Fuck you, bitch. Oh, fuck. Oh, fuck. Oh, fuck. Kan jeg? Oh, nice. Kastet det cherryberry-greien. Vi bruker opp alle de, ass. Det liker jeg ikke. Bare planer liksom å ha de til Zapdos. Kanskje vi er heldige å finne noen flere. Kan ikke du ta deg av den, da? Bruk bubble eller et eller annet. Kan kaste en sånn der gravel rock, da, så får vi hjelpe litt, litt av det. Og så bruker han withdraw, da. Det er roar han bruker der, ja, ok. I see. Der, vet du. Bam, bam, bam. Det er jo til nice. Kjeft en elektrobuss. Det er ikke jeg å slåss mot. Fuck that shit. Så jeg tror det er denne etasjen og en til, så har vi kommet oss igjennom. Da skal vi, holdt jeg på å si, duellere. Slåss mot Zapdos. Au. Bra at han ikke bruker det på... Faen, vi bommer, ja. Bra at ikke vi bruker det... Bra at han ikke brukte det på Franklin. Nå, jeg skulle ikke sagt noe. What? Two damage? Ok. Two fuckings damage. Oh, med ett slag. Holy crap. Det var awesome. Det var selvfølgelig ikke noe vei her, da. Jeg håper vi klarer å slå Zapdos, altså, for det kommer til å bli jævlig vanskelig. Jævlig svært stedet var der, men det var ikke der vi skulle være. Nei, vet du, nice. Nei, fuck off da med Nitric. Så ble jeg paralysert også, da. Au. Nei, ikke bare angripen. Hvis ikke så dreper han meg. Hva kan han angripe deg? Nei, så ble han også paralysert, kødder du? No! Skal vi se, jeg kaster en gravel rock, ja, så må jeg prøve å holde meg litt unna her. Nei, så bom jeg da! Are you fucking kidding me? Nøh! Der, vet du. Ok. Etasje 3, så nå må jeg passe... Nei, åja, det er her, ja. Fader, nå er ikke alle helt fullt liv, da, men... This is the mountain's peak. Hey, Zapdos, where are you? We came to rescue Shiftry. Show yourself. Yeah. Wah! I warned you, I have no mercy for meddlers. Not scared. You don't frighten me. Hey Zapdos, let Shiftry go. A Pokemon rescue team. That's what we are. You must be determined to utter such words. Det er dumt at han står først her, da. Then you shall answer. To my great and righteous fury. Og det er jævlig dumt at han står der, ass. Og jeg har ikke fullt liv engang, jeg. Da gjør jeg en sånn en. Så bruker du tackle, da. Faen, nå glemte jeg å endre etter den. Han mistet 30 fuckings. Faen, et vanlig attack til, så er han dev, liksom. En sånn. Burde jeg egentlig endre på før det her, men... Nei, oi, mudslap må jeg ikke fjerne. Det er egentlig det han burde ta, for det er ground-angrep. Koba gjemmer seg bak her, da. Pekk. Det er kanskje best å bruke double kick, kanskje. Tror jeg må bevege meg inn her, så ikke
merker han bæver. Da har jeg noe sleep seed eller et eller annet sånt nå. Plain seed. Nei, jeg har ikke det, ass. Takk. Ok, nei, da kjører vi på med en ember. Vi setter den, ja. Det var det jeg gjør. Nei, opps. Sånn. 34 damage, det er ikke så veldig mye, ass. Ok, vi kan ta en til. Så kan det enda til å bytte inn med Koba her. Han bommer da, heldigvis. Nice. Å, oh, nei! Å, oh, faen. Ok. Fuck you, bitch. Nei, så bommer jeg. Det er, vet du. Nice. Åh, oh, fytti faen. Det var litt av en dungeon og litt av en boss fight, ass. Det er veldig bra at jeg har de reviver seeds, hvis ikke så hadde jeg slitet. Gja! What is going on? What the fuck? Whoa. You want more? I'll take you on. Enough. That's enough fighting. I've calmed down. Take Shiftry back. You kids, you've impressed me. But things won't be this easy next time. I will go all out next time. So you'd best be prepared. Until then, you'd better hone your skills. Okay. Look, there's Shiftry. Are you okay? Yeah. Somehow I am. I'm glad you're safe. But that was an eye-opener. Driving off that Zapdos. I agree. You're awfully strong for a plain Charmander. I sensed it when we first met. Perhaps you aren't a Pokemon, are you? Wow! How can you tell that? But you're right, Salador isn't a Pokemon. Salador is a human. What? A human? Is that possible? Can something like that happen? Salador doesn't really know what happened either. Salador just woke up one morning and here as a Pokemon. And doesn't remember a thing about being a human. Oh, that's right. Lumbre was saying something in the square. He said Alakazam knows everything. Alakazam, do you know why Salador became a human? Became a Pokemon? No. I can't determine that. Oh. I thought you would know. However, there is a way for unveiling the truth. Oh, really? How? Make way to the Hill of the Ancients. There you will find a Pokemon that stares into the sun all day. A Pokemon who is said to see into the future. Xatu is his name. He should shed light on your puzzling friend. Okay, so we should go see Xatu. Salador, let's roll. We're going to the Hill of the Ancients. There's no time to lose. We'd better go back quick. Shiftry, you too. Let's hurry back. Yeah. I guess we should. Salador. Don't just stand around. Let's go back. Oh, Alakazam, I know you. I don't think you're completely ignorant about this. You know something, don't you? There's something that concerns me, but it should go unspoken for now, for their sake. Okay. Da ser vi, vet du. Oh, fytti faen, the next morning. Ja, det var ikke lett, ass. Men vi klarte det, folkens. Vi fikk redda Shiftry og slått Zapdos. Og det var da slutten på denne delen. Det var en jævlig lang dungeon. Det var faen meg sikkert. Men det er slutten på denne delen. Hvis dere likte det dere så og gleder dere til å se mer, så definitivt legge igjen en like. Det setter jeg veldig pris på, og det hjelper kanalen utrolig mye. Gjerne også abonner. Abonner. For på den måten kan jeg se dere i neste video/livestream. Ha det bra, folkens.